Velkommen til Torpet. Det her skandalene skjer i år, nå som Paris Hotel have gone woke. Så, la meg ta dere med inn på skandalespørsmålet. V og Honkestab, det jo liksom min arena, jo da the man in the house. Så sånn alle manneting, det liksom, det mitt. Sløyden, så jeg liker å kalle den. Her blir jo selvfølgelig jeg å slå meg løs og lage masse nyttige bruksgjenstander og sånt. Sånn. Her altså all maten til dyrene. Så her har vi høy til hesten, og så har vi fôr, kraftfôr, der og der. Som deltakere her, så vi underlagt dyrevelferdsloven. Så om det sånn at jeg melker den kua, og gjør det feil, og den får betennelse i jurene, så står faen meg ansvarlig for det. Her borte har vi han Brage. Det som trikset med hest, at du må ikke la de vette at du ikke har peiling på hester, så du må ha selvtillit. Det litt sånn at kyr veldig mye dummere dyr enn hester. Jeg ikke så glad i dumme mennesker, og heller ikke så glad i dumme dyr. Ja, vi har litt å jobbe med det. Jeg må skjønne meg på det. Her, helt inn i strandkanten ved dette vattnet, så har vi jo da badestampen vår. Oppi her så kan man ha det intimt og bli litt sånn... Damene kan jo bli litt sånn våryr når jeg skal kle av meg. Litt som Paris Hotel vibes. Ja, nei, han jo så skjønn. Jeg kjenner jo Erik ganske godt fra før. Jeg er veldig god venn med Erling. Du, Jeg bare trengte en TikTok. Rett inn her i soverommet. Det minste jævla soverommet i hele Norge. Damene jeg bor med, de ba meg jo selvfølgelig om å ligge der i lag med de, men så sa jeg, vet du hva, damer? Vi må ha litt respekt for hverandre. Jeg sov på stua. Er det noe? Ja, ok, ok. Her har vi det morsomt. Her fikk du igjen. Ja. Porno rett over senga mi der. Noen sånn unge, nakne damer. Det må jo være greit om man først her uten... unge, nakne damer. Og så har vi The Jukebox. Du kommer droppe. Ja, Så det klart, de vet hvordan det her funket, for de hadde sånn med det. Det, mine damer og herrer, var årets torp, der årets magi skjer.